Kurt Oddekalv og Miljøvernforbundet har i en årrekke blitt sjikanert av Øyvind Berg på Havforskningsinstituttet. I en rekke saker som Miljøvernforbundet har jobbet med, har Berg systematisk prøvd å undergrave vår troverdighet. Kurt Oddekalv er blitt kalt nazist og antisemittist, og er urettvist blitt koblet til høyreekstreme miljøer. For å få slutt på sjikanen avtalte Kurt Oddekalv å treffe Øyvind Berg. Det endte med intervju med TV 2. Jeg var på hytten din og jobbet med å legge torvtak. Jeg har ikke tid til å se på det, men jeg postet den, for min mor hadde postet den først, så postet jeg den. Og så gikk de løs på meg. Og så siden det så har de jobbet frem at jeg er nazist, og at jeg er antisemittist. Og så bruker han noen ord nå som jeg ikke egentlig kan du si, sant? For de er såpass, spesielle, kan du si. Sant? Han sier at jeg... Skal vi se hva han skrev om. Jeg sjekket det på jobben, det var ingen som kunne ordet på jobben. Ja, identitærfasistisk. Og det var jo ingen som visste hva det var på jobben. Så vi kan si at Øyvind Berg er en gutt som har jobbet forskningen. Men av og til så spinner det litt ut og lager litt ord så alle folk ikke skjønner. Ingen på jobben min skjønte hva de mente med at du kalte sin for identitær. Ja, men saken er veldig enkelt. Jeg vil ikke intervjue sammen med henne. Jeg får intervjue sammen med henne. Det har du gjort med henne. Ja, så ikke jeg som bare går inn. Ja, okay. Du tør ikke å konfronteres. Du er et nettroll, Øyvind. Du er et nettroll. Du skal ødelegge livet til en høy med mennesker. Du er et nettroll. Du er et kjent nettroll. Nå må du passe deg. Nei, det er også feil. Fint for ikke du stiller nå. Altså, for å si det veldig enkelt. Øyvind Berg ligger ute på sidelinjen og sjekker alt som kommer på min Facebook-side, kan du si. Hva er det som skjer med det? Øyvind Berg tømte kakao på meg, for han klarte ikke å svare på dette på et nettroll. Øyvind Berg gjemmer seg bak Havforskningsinstituttet, har en stilling der, og han hetser alle som er kritiske til samfunnsspørsmål, kan du si, sant? Og for eksempel så jeg pleier å si, altså han underminerer kritiske røster, og oppdrett jobber mot oss på, GMO jobber mot oss på, Roundup jobber mot oss på, geoengineering, han har klinket Gjellmyden, Trond Skaftesmo, Ole Johansen, Tore Krutter, André Walkfield, masse viktige stemmer som stiller spørsmålsting ved samfunnet vårt, som vi trenger, for vi trenger spørsmål rundt etablerte sannheter, og det har jeg jobbet med hele livet. Du ser hva reaksjonen får, sant? Jeg synes jo fyren er helt uverdig, jeg altså. Så kom det en, så stod jeg og spikret på hytten min om sommeren etter at dette hadde skjedd. Og så kom det en meld, så sier min mor, du må se det jeg har lagt ut på Facebook. Og så jeg på det, og så det var en som hadde skrevet anmodning om tiltal og straff for Eskild Pedersen. Så jeg leste det og to linjer nedfor, og så postet jeg det. Så kom side 2 i VG, side 2 i Nordlys. Jeg var nazist og alt mulig sånn. Jeg visste ikke hvem som hadde laget den siden, men jeg synes jo at uansett hva du er for noe, så kan du ha rett i noe, hvis du skjønner hva jeg mener. Men var det en ny nazistiske side? Ja, det var en ny nazistiske side, kan du si. Ja. Men det visste jo ikke jeg, kan du si. Sant? Alle hadde lov å gjøre feil på det. Jeg kjenner jo ikke alle folk. Jeg visste ikke at han var en nazist en gang, han hadde stod navnet på. Men sletter du lenken etterpå? Jeg var på ferie, og jeg jobbet, gjorde ikke noe mer med det. Men det ble i hvert fall en god diskusjon rundt saken. Og så er det, nå kom det en ny side, som stod i Sverige, denne her. Det gjelder vår frie kultur og eksistent, kjempe enda harde, kan du si, sant? Og her er ingen nazisme, ingen sånn jødehets eller noen ting som det er. For jeg hater alle mennesker som jobber med terror som mål, kan du si, sant? Og til og med jobbet med PST for å unngå å få terrorister inn i miljøbevegelsen. Det har gjort i mange år, kan du si, sant? Og vi har lest igjen dette, og vi finner ingenting her som er noe gale med, kan du si, sant? Og jeg du ser jo hvordan han reagerer når jeg sier at han er faktisk et nettroll, men han er et kjent nettroll nå. Dette opptrinnet her, hva skyldes det? Nei, det må jo være Berg som har dårlig samvittighet. Han tør jo ikke intervjues. Han tør jo ikke møte meg, sånn som jeg trodde det var. Men at han skulle gå så gale, det trodde jeg ikke, altså. Men hvordan skal vi tredje parter og ta stilling til denne debatten? Hva handler dette grunnleggende om? Dere har tatt stilling, for da viste dere reportasje med meg og båten, og politiet var beslaglet båten min. Og så fikk Berg stå der og fortelle at jeg var nazist, og at jeg hadde postet antirasistisk greier i lag med han Sultan i Oslo, Miljøpartiet i Grønne, kan du si, sant? Tidligere leder for Islamsk Råd, kan du si, sant? Jeg synes ikke noe om sånn som det der. Det er tagging av mitt liv, og jeg jobber som miljøvenner, og jeg har masse meninger, men jeg har så vidt rimelig godkjente meninger av det norske samfunnet, kan du si, sant? Og det prøver for meg til å fremstå som en nazist, altså, så jeg synes ikke helt
Jeg blir så opprørt at du aner det ikke. Men hvorfor mener du det er feil det som både MDF-mannen og Berg sier? Fordi at først så poster de en... Det begynner jo med at jeg poster den siden om Eskil Pedersen, kan du si, sant? Som jeg mener var helt rett. Det står ingenting. Det står ingenting her som sier at dette er en nazistisk side. Og så snakker de om Giabo, World Press.com. Jeg vet ikke hvem Giabo er, sant? Mm. Berg har lært meg at det er en nynazistisk side. Det vet jeg ingenting om, for jeg er ikke en del av det miljøet. Men Berg er tydeligvis det, for han kan veldig mye om det. Han vet hvem han skal snakke med, og vet hvem de er, kan du si, sant? Jeg forfinner meg faen ikke i å bli trekt inn i nazisme og sånn drit som det, så jeg er jævla sterk motstander til. Nå er jeg litt oppgått, derfor ser jeg litt sjelven. Hvor kan dette ordnes opp i? Nei, han må krype til kors og be om unnskyldning. Akkurat så journalisten deres gjorde i går da. Det kan du sikkert bare klippe vekk. Men han gjorde det altså, for han ble, jeg tror han ble rett og slett lurt altså. For jeg har jo aldri brydd meg om noe sånne ekstreme greier, jeg synes jo det. Gjenta en gang til, hvorfor synes du disse påstandene fra disse to er urimelige? Påstand fra disse to er urimelige fordi jeg har aldri i mitt liv vært i nærheten av noe sånn til nazisme eller antisemitisme eller noe sånt som det. Jeg synes alle sånne radikale stemmer er boss. Jeg har heller ikke lest det manifestet til Breivik og alt det der, men alt det der kan jo de gutta der. Det er en link mellom han, Øyvind Strømmen og Lars Gule. De tre holder på å lete fram med nazister og andre folk i det norske samfunnet, som svært ofte bare normale mennesker som bryr seg om samfunnets utvikling. Det er jeg sterkt kritisk til. Er du selv høyreekstrem? Nei, overhovedet ikke. Men jeg er ikke venstre heller, så jeg ligger på midt i løpet. Men jeg liker ikke den formen for uttrykk, kan du si, sånn. Så jeg har holdt meg unna det hele livet da. Men at jeg poster feil på Facebook, sånn, det kan hende, for jeg har jo så jævlig dårlig tid, så jeg får 50 meldinger hver dag, kan du si, sånn. Og skal gå gjennom dette og likevel holde meg oppdatert, og det har jeg gjort en del på Facebook, for det ligger en god del saker der, noen avisene mitt som kjipser de. Så du mener dette informasjonsarbeid? Dette som jeg gjør nå, det er forsøk på å rette opp driten som de kom med meg i går, som ikke var rett i det hele tatt, som jeg følte veldig skikanerende, altså. Og som går utover hele organisasjonen vår og alt mulig, kanskje, sant? Vi er en ærlig miljøorganisasjon, vi som gjør så godt vi kan for å rette på ting. Da innebærer det å være kritisk til etablerte samfunnssannheter, som at opptrett er bra for Norge, for eksempel. Fint. Tom har deg. Hva ser du?